Det slik at når vi startet behandlingen av budsjettet for 2011, så det en samlet opposisjon som var bekymret for at ikke dere lagt inn ressurser til oppgjøret med Opplysningsvesenets fond. Så ser jeg jo nå at jeg kan forstå at regjeringspartiene ikke var med på merknaden, for de hadde vel en antydning om at det kom en sak, og den skal vi behandle litt senere i dag, der en starter oppgjøret overfor Opplysningsvesenets fond, og det er bra. Det er bra at det nå er i gang. Det som komiteen imidlertid påpeker, og som er viktig, det er at dette arbeidet fullføres, og at dette oppgjøret fullføres. Kan statsråden nå bekrefte at dette vil skje raskt, slik at en kan få ferdig den saken med Opplysningsvesenets fond? Statsråd Aasrud, vær så god. Ja, som representant Harberg har registrert, så har vi foreslått en bevilgning på 320 millioner kroner for å kompensere de tap som er påført OVF i 2009 og 2010. Så jobber vi med reguleringsspørsmålet som gjelder de avtalene og de tapene som OVF måtte ha etter 2011, og det vil vi komme tilbake til når vi har fått gjennomført de nødvendige avklaringer i de juridiske forholdene. I tillegg så vil vi jo selvsagt komme med en endring i lovverket knyttet til Opplysningsvesenets fond. Jeg planlegger å legge frem det, i forbindelse med at vi skal legge frem en ny gravferdslov. Den kommer til å komme til Stortinget etter jul. Da har Svein Harberg bedt om en replikk til. Vær så god. Ja, takk, Før Stortinget tok ferie i sommer, så hadde vi også denne saken oppe. Og da lovte statsråden at de skulle gå løs på beregningene og utregningene med oppgjør med Opplysningsvesenets fond. Etter det jeg kjenner til, så er det god både juridisk og matematisk kompetanse i denne byen her. Og jeg er veldig forundret over at det skal ta så lang tid å regne ut hva dette oppgjøret skal være på. Kan statsråden forklare oss i Stortinget hvorfor det tar så forferdelig lang tid å regne ut et matematisk regnestykke og hva som er tapet på grunnlag av det feilaktige vedtaket i Stortinget? Statsråd Aasrud, vær så god. Ja, vi har gått mange runder med Opplysningsvesenets fond, blant annet knyttet til antall festetomter som har vært avviklet i den perioden. Vi har nå et antall på 1150 festetomter om lag. Vi har fortsatt i dialog med å finne fram akkurat tidspunktet når overføringer er skjedd, når tap har oppstått. Så det har vært en komplisert sak der vi har brukt mye tid på å ha et riktig grunnlag før vi går til Stortinget og ber om en bevilgning. Det mener jeg må være riktig i denne saken når vi skal ha en såpass stor bevilgning framfor Stortinget, at vi forsikrer oss om at vi har det nødvendige bakgrunnsmateriell, sånn at vi ikke går til Stortinget med feil opplysninger.